Stortinget har vedtatt en endring i dyrevelferdsloven som gjør at Mattilsynet ikke trenger samtykke fra tidligere eier for å selge eller omplassere et dyr. Dette kan redde friske dyr fra å bli avlivet. Får du besøk? Nei, får du besøk? Hei! Evi Marie Lier har hatt hunden Zorro i 10 år etter at de tidligere eierne ikke lenger hadde tid til å ta vare på han. Nå åpner en ny lovendring for at også dyr der eiere mishandler eller forsømt dyret kan bli omplassert eller solgt uten eier sitt samtykke. Evi er glad for at lova endres. Jeg er veldig positiv til det. At de som liksom jobber med dette for dyrenes ve og vel skal ha større makt, tar jeg veldig for. Mattilsynet mener at deres arbeid vil bli enklere med den nye lovendringen. I det øyeblikket vi tar et dyr i forvaring, så kan vi begynne å planlegge en omplassering uten å måtte bruke tid på å overtale eieren til å gå med på det. For dette er jo eiere som vi ikke finner det forsvarlig å levere dyrene tilbake til, og da synes vi jo det også er litt rart at de skulle bestemme over dyrets fremtidige skjebne. Kan du ha tynne pinner? Ja, så viser fine tenner. Evi fant Zorro på Forening for omplassering av dyr, også kallet FOD. Ja, jeg var jo på jakt etter ny hund, og var på FOD sine sider, og der var det jo mange. Men det var jo, jeg falt for Zorro. Ja, det er det. Ja. Dyrebeskyttelsen mener at lovendringen er nødsynt, selv om det ikke vil medføre store endringer for deg. Det er klart, innimellom så har du folk som setter seg på bakbena, og nå kan de jo ikke det lenger. Så det er bra. Det er positivt for dyrenes skyld. Jeg har bare sett inn, da. Det er ikke det. Okay. På dyrebeskyttelsen er Sigmund og familien på leit etter drømmekatten. Etter standhaftig leiting finner han endelig den utkåret. Der. Hei. Var det deilig? Zorro er den tredje hunden Evi har fått fra FOD. Men nå må vi være litt forsiktige igjen da. For hvis vi overrumpler han når han ligger der, så blir han sint. Hun har aldri angret på valet om å ha en omplasseringshund. Skulle det bli aktuelt en gang, jeg håper det blir lenge til, så at jeg ennå er så sprek også, så kunne jeg gått. Neste hund blir også en FOD-hund. Eller en omplasseringshund.